tusen takk til Gro og helseetaten generelt for forespørsel om å få lov til å si litt om helhet i oppfølging. Nå vinkler vi jo det mot covid-19, men jeg vil presisere også helt først at dette er sånn vi jobber med alle våre brukere. Og vi i ambulerende rehabiliteringsteam, eller ART, vi er et samarbeid mellom Grorud, Alna og Solvang helsehus. Og vi var en pilot i prosjektet Fremtidens rehabiliteringstjeneste, som og helseetaten var viktig inn i. Fokuset vårt er komplekse brukere som har behov for tidsavgrensa, men kompleks rehabilitering. Og hensikten med ART er å gi tettere og sømløse overganger, der forskning og studier viser at brukere er sårbare. Og ART skulle også ha fokus på systematisk og tidlig bruker- og pårørendeinvolvering. Vi skal skape relasjon, tillit og god samhandling. Her er det et lite bilde av oss. Vi kobles da på ofte når bruker skal hjem, og livet etter en skade eller en sykdom skal formes på nytt. Og vi kontaktes ofte da saksbehandler i bydelen, og da er det fordi brukerens situasjon er så kompleks at det er behov for en tverrfaglig kartlegging, oppfølging og spesialisert rehabilitering. Vi står for gode overganger, relasjon, tillit og god samhandling. Vi ønsker trygge og forutsigbare tjenester. Vi jobber hardt med kompleks rehabilitering, og vi er og ønsker å være veldig fleksible. Vi har veldig mange ulike brukergrupper. Kjennetegnet på våre brukere er at deres helse eller generelt livssituasjon er sammensatt og kompleks. Gjennomsnittsalderen på våre brukere i tjenesten, det er 56 år. De er da i arbeidsfør alder, de aller, aller fleste i vår tjeneste. Og mange er også i enten en avklaring, eller i sykemeldt, eller i arbeid. Vi består av fysio, ergo og sykepleiere. To fysio, to ergo, og sykepleierne våre, de er tre. Og hvor Linda, som skal snakke etterpå, hun er koordinator. Og så har vi en sykepleier, og så har vi enda en sykepleier som har videreutdanning i psykisk helse, som gjør at vi dekker også noe av den delen. Og det er vi veldig, veldig glad for. Så hva er helhetlig rehabilitering? Og der tar vi da utgangspunktet i at mennesket deltar i aktivitet i mange ulike arenaer med mange ulike roller eller hatter. Og vår erfaring er ofte at pasienter som kommer hjem etter en kort eller langtidssykdom opplever da utfordringer med å komme tilbake til og inn i de ulike rollene i de ulike arenaene. Og som jeg sa, så er det da komplekse, sammensatte saker vi får. Og da er det ikke bare en arena eller en rolle. Det er sammensatt og kompleks de utfordringene vi får. Og mange, som sagt, er i arbeidsfør roller og arbeidsfør alder, og de har roller som mamma, pappa, søster, bror, arbeidstaker og venn. Og så er det sånn at når de kommer hjem, så er de rollene mer til stede. Noen, og siden de er yngre, som jeg har sagt før i dag, så skal de liksom hoppe rett tilbake inn i det. Og så går ikke det så bra. Og når de er da inne et sted, så er det, da er det lettere å bare være den pasient og ha den pasienthatten og fokusere på seg selv. Det er lettere. Det er ofte vanskeligere når man kommer hjem. Og de kjenner ofte ikke seg selv igjen når de kommer hjem. Så vi bruker mye tid på kartlegging sammen med bruker om hvilke av disse områdene, arenaene og rollene som er viktigst, og hvilke mål bruker ønsker å nå først. Og det kan være alt fra på hjelp med det psykiske til å bli en bedre mamma, hva nå det måtte være. Det kan være å gå en kilometer, komme tilbake i arbeid eller få orden på økonomien. Og som jeg sa, så er jo ikke vi er ikke familieveiledere eller sosionomer, så hva er det vi gjør når brukeren har mål som ikke nødvendigvis vi kan gå inn og trene bort? Og det vi fungerer som da, i tillegg til våre profesjoner, er at vi koordinerer og bistår bruker med å få riktig hjelp til å løse de utfordringer som er viktige for brukere å få løst. Og verdien i det, det er veldig tillitsskapende.
Og det bidrar til at vi får en oversikt som, og en innsikt i situasjonen som er veldig viktig når vi skal fortsette. Så denne fremgangsmåten, det er den, og koordineringen, det er det som i hovedsak gjør at vi oppnår det målet som vi har om helhetlig rehabilitering, eller helhetlig oppfølging. Så da hopper jeg videre til en case. Dette er en dame som siden 2022, november 2022, har gjennomgått covid-19 to ganger. Og er en doer og er veldig god på innfallsaktiviteter. Som jeg sier, hun trekker frem ressursene. Det er en ressurs å være en doer. Men akkurat i dette tilfellet, når du har gjennomgått to covid-19-infeksjoner som har gått hardt inn på deg, så er det utfordrende. Hun var i en veldig krevende jobb før hun ble syk. Hun er alenemor, og hun har tidligere vært svært fysisk aktiv. Hun sliter med utmattelse, konsentrasjon, lyd og lysskjøhet og hukommelse. Og hun ble henvist til bydelen fra poliklinikk. Vi startet jo da opp med litt tiltak før den andre infeksjonen. Den har jeg hatt mens hun har vært i tjenesten hos oss. Og hennes hovedmål var hele tiden arbeid. Og i begynnelsen så var det utfordrende å komme til. Ja, hun ville ha hjelp, hun ville ha oppfølging, men hun hadde ikke ork til det. Og da var det sporadisk, bare tekstmeldinger, telefonsamtaler, og det hun rett og slett hadde ork til. Og underveis så hadde vi jo da også, i ART dialog med en AAP-veileder på NAV og fastlege. Og vi satte sakte, men sikkert hårete mål og jobbet med strategier for mestring. Og da er det jo ikke så mye intensivt vi får gjort i denne perioden, så vi satt litt på gjæret. Og så kunne vi etter hvert øke kontakten, og nå så er brukeren klar for mer veiledning av fysioterapeut, og hun ønsker bistand fra psykisk helse. Og i denne prosessen så prøvde hun å bruke seg, egentlig mot anbefaling, å komme seg ut i jobb, og det gikk ikke bra, og hun fikk jo en ny infeksjon, og ble veldig, veldig dårlig. Så her har det gått opp og ned, og det går fortsatt opp og ned, men vi sitter på gjerdet og jobber og har allerede stor tillit, og setter inn og kan liksom skyte inn det som trengs når det er rom for det. Og nå har vi allerede hatt hun her i tjenesten i snart 6 måneder. Så det tar tid. Det gjør det. Da ruller jeg ut, og så ruller Linda inn. Jeg tar litt om samhandling med andre tjenester. For å muliggjøre og optimalisere rehabiliteringen etter covid-19, så er det helt avgjørende at vi får til gode samhandlinger med andre tjenester. Vi iverksetter eksisterende nettverk og kobler på andre tjenester som er nødvendige for bruker, gjerne i samarbeid da med saksbehandler. Det kan være å opprette dialog med NAV, ha et samarbeid med fastlegen og bistå slik at bruker får riktig tiltak fra hjemmetjenesten og trygge og veiledning av pårørende. Vi har jo som sagt da en sykepleier med videreutdanning i psykisk helse, som kan gi støttesamtaler, men som også kan være med i overgangen til psykisk helse der det er behov for det. Vi tar initiativ til koordinering og etablerer samarbeidsmøter. Og som Silje sa innledningsvis, så er dette måten vi jobber på rundt alle våre brukere. Og så er det samhandling på vei ut av tjenesten er minst like viktig. Vi bruker tid på å etablere et samarbeid med bruker, og det er også derfor viktig at vi investerer tid også i avslutningen for at den skal bli så god som mulig. Vi er opptatt av at bruker overføres på en god og trygg måte til andre tjenester som vil kunne følge bruker videre. Det kan være friskliv eller et annet lavterskeltilbud, og vi har også etablert et godt samarbeid med dagrehabiliteringen her på Solvang Helsehus. Og så har vi en case til. Dette er en 54 år gammel bruker som har vært 90 dager i respirator.
fått et trykksår og hatt en betydelig vektnedgang. Det har også blitt påvist MRSA i forbindelse med det, med innleggelsen. Og fordi han har MRSA og ikke er sanert på grunn av et åpent sår, så har ikke han fått tilbud om døgnrehabilitering. Så han er på sykehjem. Han klarer å reise seg opp ved hjelp av prekestol og går 10-15 meter med følge av to. Og da vi møtte han første gangen, så satt han oppe i maks 1 time i rullestol. Hadde behov for 5 liter oksygen, daglig sårstell og var veldig utrygg. I samarbeid med sykehjemmet som bruker Lopo, så intensiverte vi treninga. Det betyr også at han fikk en mer trygging i den treninga. Brukte mye tid på det. Gradvis nedtrapping av oksygen, samtidig som belastningen på treninga øker. At man sørger for at han har gode hvilerutiner, både under trening og etterpå. Etter hvert så blir han såpass god at han skal hjem, og da er det det å tilrettelegge boligen og trygge i overgangen hjem. Det er også viktig her å trygge pårørende. Han får oppfølging av såret hjemme, og etter hvert så gror det, og det er forsøk på sanering. Han får oppfølging hjemme av fysioterapeut fra ART. Status nå er at han trener 3 ganger i uka med oss, pluss han er flink til egen trening. Han får ikke hjemmesykepleie. Såret har grodd, han har fortsatt MRSA, og det gjør det vanskelig å få rehabilitering på døgninstitusjon. Men han går 1,5 kilometer uten særlig anstrengelse, har begynt å kjøre litt bil. Ikke behov for de hjelpemidlene han har hjemme, og vi ser nå på andre muligheter for trening, da. Lavterskeltilbud og så videre. Skal vi summere opp litt? Rehabilitering krever helhetlig tankegang og tverrfaglighet. Rehabilitering krever individuell tilnærming. Det er viktig med opplevelse av mestring, og noen ganger er det behov for å dele opp den oppgaven. Og trygge og forutsigbare overganger til andre tjenester er også viktig.